Kaffepraten I samarbeid med Snåsavann, ren natur. Nea Radio, verdens beste trønderadio. Trøndelag Kraft, vi gir hele Trøndelag Kraft. Og Galleri Midtsel, en butikk fylt av det unike. I kaffepraten I dag vi her på Frøya Hotell. Gjesten min Kristin Strømskag, Levangerkvinnen, som har blitt høyreordfører på Frøya. Kristin Strømskag, hjertelig velkommen hit til oss I kaffepraten på Trønder TV. Du jo ordfører på Frøya, relativt nyvalgt, altså I den forstand at du nå har sittet I omtrent et år. Hvordan har det året vært å være ny ordfører på Frøya? Jeg var veldig ydmyk for oppgaven når 24. oktober kom, det må jeg si. Og så det klart at man går jo inn I det med noen planer om å få realisert en del politiske prosjekt som vi og samarbeidspartiene mine hadde. Og var jo egentlig på god vei med å få jobba godt og grundig med mange av de tingene. Så kom noen budsjettforhandlingene, og det ble litt nedtrekk og nedskjæringer. Og så kom jo 12. mars, og da snudde jo egentlig, ja, da snudde jo selvfølgelig hele Norge og hele verden, og også Frøya. Og da det jo det som har vært hovedsaken siden I mars. Som ordfører så leder du jo beredskapsledelsen, så du føler jo på et voldsomt ansvar. Men takket være mye gode og dyktige folk, både I administrasjonen og ut I tjenestene, så har vi jo loset oss godt gjennom dette her. Ja. Så etter 12. mars så har egentlig ordførergjerningen handlet veldig mye om å håndtere koronasituasjonen, da, for å bruke det begrepet. Ja, mye godt har det jo vært det. Det jo veldig mye som skal planlegges for, og vi har jo forberedt oss på verst tenkelige scenario. Så det noen ganger jeg tenker at folk skulle ha visst egentlig hvor mye arbeid som gjøres, både innenfor helse og oppvekst. Og vi har jo et veldig godt samarbeid med næringslivet på Frøya, som har tatt store grep, og som veldig fremoverlent sammen med innbyggerne. Så sammen så har vi jo greid å løse dette her på en god måte. Men det tar en stor del av hverdagen. Det jo økonomiske utfordringer. Vi bekymret for særlig sårbare barn og unge. Ja, I det hele tatt så det, vi skal fortsatt drive en kommune og yte tjenester selv om vi I ny tid. Du, Kristin, du jo ikke frøyværing. Og det, du liksom blitt konge I det som ikke I utgangspunktet ditt eget rike. Dronning I hvert fall, ja. I det som ikke ditt rike. Du egentlig født og oppvokst, eller du født og oppvokst på Levanger. Hvordan I all verden havner en kvinne fra Levanger som ordfører på Frøya? Ja, det kan du si. Nei, jeg vokste jo opp på Levanger, på Levangernesset, med frodige konneåkere og lukta av frø om våren og helt annen type omgivelser enn det vi har her. Og så møtte jeg en kjekk frøyværing I Trondheim, da jeg bodde, så bodde vi der I nesten 10 år. Og så fant jeg ut at nei, nå skal vi ta med oss 3 unger, og så selger vi huset på Byåsen, og så flytter vi til Frøya. Ja. Så får vi realisert noen drømmer. Ja. Og når du liksom da kom opp fra tunnelen og forsto at nå det her hjem, var det greit da? Ja, første turen min til Frøya, da tenkte jeg jo, det jo hverken trær eller åker eller noe som jeg vant til her, og så ikke minst den vind som her på en helt annen måte enn I innlandet. Men nå så jo her hjem. Jeg satt fryktelig pris på Frøya og på landskapet, på sjøen, på finvær og på uvær. Og jeg bruker jo å si at det jo ingen plass, himmelen så stor som på Frøya, og du ser hele himmelen overalt hvor du hen. Ja, så nå det hjem. Du egentlig utdannet fysioterapeut? Ja. Og har jobbet som fysioterapeut på Frøya? Ja. Når vi besluttet å flytte Frøya, så var jeg student. Jeg begynte jo litt I annen rekkefølge, så jeg begynte jo å studere når ungene mine var 1, 2 og 7.
Så gikk jeg noen fysioterapi og gjorde ferdig turnustjenesten min I Trondheim. Mm. Og så flyttet vi utover, og da jobbet jeg som kommunefysioterapeut på Frøya. Ja. Mm. Og før du ble ordfører, så hadde du aldri sittet I kommunestyret? Nei. Jeg satt I hovedutvalget, og så var jeg leder I Frøya Høyre. Mm. Og så gjorde vi et godt valg da, blant de borgerlige partiene. Ja. Og jeg var ordførerkandidaten til Høyre, og så det jo litt sånn som det etter valg da, litt forhandlinger og frem og tilbake, og da ble det jeg som ble ordfører. Ja. Mm. Når vi har denne praten her nå, så det jo, så ser kalenderen at vi I september, og før du kom hit I dag, så har du vært her på Sistranda, og for første gang liksom sånn offisielt hevet Pride-flagget. Mm. Hvordan var det da? Det var kjempeartig, og det var et veldig stolt og rørende øyeblikk. Ja. Det jo litt sånn at når du ordfører, så har du muligheten til å sette ting du synes viktig på sakskartet, og løfte opp. Mm. Og det valgte vi å gjøre med å fremme en politisk sak, om at vi skulle begynne med å flagge med regnbueflagget. Mm. Og da tok jo egentlig sosiale medier litt av, med veldig mye positive tilbakemeldinger, men også noen negative. Mm. Og det hadde jeg jo kanskje forventet også. Men det gjorde jo egentlig bare mer synlig at dette her jo et standpunkt vi nødt til å ta som lokalsamfunn. Og så det jo mange som spør hvorfor flagger vi nå I 2020, og på en måte lovverket jo innenfor og alt det likestilt. Men vi vet jo at kanskje særlig I distrikts-Norge så det veldig mange som fortsatt sliter med å kjenne seg trygg på å være den man og elske den man vil, og ha det uttrykket man ønsker. Mm. Så derfor så var det veldig artig at ungdommene på Frøya med ungdomsrådet og elevrådet på ungdomsskolen ønsket, tok kontakt, ønsket å si noen ting og holde en appell under markeringen I dag. Mm. Så det var et stort øyeblikk egentlig. Vi har valgt å ikke være likegyldig til det, men å ta et aktivt standpunkt om hvor Frøya står hen. Ja. Og jeg tenker jo det at noe av det som slår meg med Frøya-samfunnet, det jo at det I motsetning til veldig mange andre distriktskommuner I Norges land alt annet enn enfoldig. Altså det et veldig mangfoldig samfunn, ikke minst fordi at etter hvert en stor andel av innbyggerne på Frøya ikke født I Norge. Mm-hmm. De rett og slett arbeidsinnvandrere. Men veldig mange av dem har slått seg ned her, kjøpt seg hus, stiftet familie, fått barn. Hva slags, og det jo det mange. Det liksom ikke en par familier, men det mange. Mm-hmm. Når man jo går på butikken på Sistranda en lørdag, så kan det jo fort være en tredjedel av dem som du handler om, som snakker noe annet I norsk. Mm-hmm. På hva slags måte beriker og utfordrer det kommunen din? Ja, Frøya har jo vært litt kjerringa mot strømmen, mener jeg, som en distriktskommune. Vi ligger jo lengst ut ved veis ende. Hvis du kommer til Frøya, så skal du jo til Frøya. Mm. Men samtidig så har vi jo hatt en av Trøndelags høyeste befolkningsvekst. Men vi har også hatt Trøndelags høyeste sysselsettingsvekst de siste 10 årene. Mm. Over alle randkommunene og Trondheim kommune, til tross for mye. Mm. Og så skyldes det jo det veldig aktive og ekspansive næringslivet vi har innenfor havbruksnæringen. Og vi rett og slett ikke nok innfødte frøyværinger til å imøtekomme alt det behovet vi har for hender, rett og slett. Mm. Og det jo bakgrunnen for at vi I dag har 26% med arbeidsinnvandrere av befolkningen vår, så 5000. 26% av 5200 vi nå da. Ja. Og vi ser jo flere og flere av dem bosetter seg, som du sier, bygger seg hus, kjøper seg hus, og veldig mange av ungene deres jo født og oppvokset på Frøya nå. Mm. De blir født her, de går på barnehage, de går på skole. Mm. Og det jo kanskje også litt derfor det har vært viktig å ta til standpunktet rundt Pride-markeringen også, fordi at mange av dem jo fra land I Europa der vi vet at vilkårene for homofile og lesbiske rettigheter noe helt annet enn det I Norge I dag. Men det der jo fremsiden av medaljen, at du skaffer næringsliv og arbeidskraft og du får befolkningsvekst og sånne ting. Men det må jo også gi noen utfordringer. Så jeg tenker på mange av dem skal ha morsmålsundervisning,
Altså, hvor mange språk er det du undervises på i skolen i på Frøya? Ja, de har jo ikke samme rett til morsmålsundervisning som en del andre flyktninger og innvandrere har. Mm. Sånn at de jo litt mer overlatt til seg selv egentlig. De har jo ikke samme samfunnskursplikten og så videre. Men, og så ser vi utfordringer jo kanskje at vi får litt opphopninger på noen barnehager og på noen skoler. Der det en veldig stor andel med fremmedspråklige unger. Mm. Og skolen jo den arenaen man skal lære norsk hvis man kommer fra et annet land. Og hvis alle rundt deg også snakker andre språk, så blir det sårbart. Og vi har gjort en del løft i forhold til å styrke lærertettheten, tilby norskkurs til foreldre på noen av enhetene våre. Og så samtidig så tror jeg at det viktigste vi gjør, det at ungene og ungdommene deltar i fritidsaktiviteter, er aktiv på dugnad, sånn som vi ute på her, at de deltar i idrettslaget, er med i FAU, ja, elevråd i det hele tatt, og på en måte blir integrert gjennom den måten, det tror jeg det viktigste vi gjør å legge til rette for. Du, Kristina, tenker at hvis våre mange trønderske sjåere har vært i bedt om å komme opp med to stikkord som kom i høvet deres hvis de tenkte på Frøya. Mm-hmm. Det tror jeg veldig mange ville ha sagt havbruk og oppdrett. Mm-hmm. Og så tror jeg stikkord nummer to ville ha vært vindmølla. Det har vi jo hørt, det har vi hørt mye om, at det er nærmest krigslignende tilstander ut på, ja. Ut på Frøya knyttet til vindmølla. Mm-hmm. Hvordan håndterer en ordfører i Frøya-samfunnet denne konflikten da? Ja, 2019 var et veldig krevende år på Frøya på mange sett og vis. Vi sto jo i en diskusjon med alt fra fylkesmann til departement og ja, dispensasjonssaker i det hele tatt. Resultatet av 2019 og Frøya sitt engasjement i forhold til vindkraft og vindkraftutbygging har jo gjort at hele Norge nå egentlig har måttet ha tatt et standpunkt. Partiene er nødt til å ta aktive standpunkt nå, og det er jo en del prosesser i gang for å se på konsesjonsvilkårene og det. Mm. Samtidig, når det er sagt, så er det jo her en, har vært en konflikt, og delvis er også det ennå. Mm. Og vi har jo vært bekymret for hvordan det preger lokalsamfunnet, nabolag, familier, vennekrets, unger som har kanskje foreldre som jobber på ulike arbeidsplasser som er tilknyttet vindkraftutbyggingen. Mm. Det har vært mye ting som har vært uheldig. Mm. Det har det, og sosiale medier er jo en helt egen debatt inn i det. Mm. For der er alt lov? Der er alt lov, ja. Ja. Det er jo kanskje ikke jeg som har fått mest kjør, men for veldig mange, så også lokalpolitikere, så har det vært veldig krevende. Og man har jo blitt utsatt for ting som er langt utenfor hva som er akseptabelt. Mm. Det er noe en ting å være ordfører og på en måte jobbe med det, men veldig mange av dem som er lokalpolitikere gjør dette her på fritiden sin og i helgen sin, og gjør det jo med et mål om å gjøre noe godt for Frøya, og gjøre Frøya til en enda bedre plass, og så blir man utsatt for en del angrep fra ulike hold, som er krevende. Og det, jeg tror nok at det er det som er forskjellen på lokalpolitikken og nasjonalpolitikk. Vi vet jo at stortingspolitikere og statsråder blir angrepet på ulike måter, eller får meldinger som er ubehagelige. Men når folk slutter å si hei til deg på butikken, eller rope ting etter deg når du ute og går tur med hund, så har det helt andre konsekvenser. Mm. Men nå er vindmøllene i ferd med å komme opp, og de kommer nå til å og blir konflikten i ferd med på en måte å bli dempet? Er det, har man innsett liksom at det her nå er kommet for å bli, eller? Nei, jeg tror de som har et veldig stort engasjement i saken, de fortsetter kampen sin og bruker selvfølgelig sin lovmessige rett til å ytre meningen sin. Mm. Så, og det tror jeg kommer til å fortsette, og jeg håper at vi etter hvert kan løfte opp fra de lokale nivåene og opp på nasjonalt nivå. Det ser vi jo, man har klart, og det skal være med stor heder for dem som har stått på og jobbet med vindkraftsaken på Frøya. De har satt den saken her på kartet inn til Stortinget og til regjeringen, og det er noen diskusjoner vi som nasjon er nødt til å ta som følge av det. Du, det som jo slår meg, det er jo at på en måte så snakker vi jo nå om bruken av areal og hvordan ting skjer ut og hva er det som er høreheim
i det her kystlandskapet og ikke høre hjem. Det andre næringer som jo bandlegger veldig mye areal også i, på Frøya er jo havbruksnæringer, ikke sant? Og det er jo ikke mulig å fære på sjøen rundt Frøya uten at du ser mye oppdrett. Naturlig nok, når det så enormt stor produksjon, så må jo fisken være annen plass. Er det også omstritt, eller er Frøya-samfunnet for havbruk og oppdrett? Jeg opplever ikke at havbruk er omstritt på Frøya. Det er jo, altså frøyværingen har til all tid levd på, av og ved sjøen. Så vi er veldig opptatt av oppdrettsnæringen. Vi kan mye om oppdrettsnæringen, og det tror jeg kanskje også er noe av årsaken til at det er såpass lite motstand. Det er veldig mange som lever livene sine og bidrar til videreutvikling og jobber med bærekraft innenfor oppdrettsnæringen i det daglige. Og som vet hvordan næringen her håndterer miljøutfordringene blant annet. Og ser at dette her er bærekraftig matproduksjon. Og derfor så har vi heller lite konflikter rundt det. Vi har god dialog med fiskarlag og ja. I det hele tatt så har vi håndtert dette på en god dialogbasert måte som gjør at alle sammen sameksisterer. Og du tenker at det, jeg vet ikke om vi kan bruke begrepet fotavtrykk når det foregår ute i sjøen, men liksom det avtrykket da, som næringen gir på miljøet, som jo er en diskusjon altså, både i forhold til rømming, i forhold til lus, i forhold til avsetninger under mære og så videre. Det, du mener at det som skjer i oppdrettsnæringen på Frøya er bærekraftig og skikkelig? Ja, absolutt. Vi ser en næring som er opptatt av innovasjon og teknologiutvikling og tar miljøutfordringene på alvor. Som du sier, med luseutfordringer og rømninger og det. Og det jobbes knallhardt og til stadighet i næringen for å håndtere de utfordringene som er. Og så må vi huske på at det er en ung næring. Her er totalt sett en ung næring. Og så må jeg jo si at jeg er jo stolt av å være ordfører i en kommune som bidrar sammen med Hitra kommune til over 30% av eksportverdien fra Trøndelag. Ja. Spiser du oppdrettslaks selv? Nei, jeg gjør det ikke, vet du. Nei, for du er allergisk, det. Du er allergisk, ikke? Ja. Stemmer, jeg bruker å si det er klart to kunststykker i 2019. Det ene var jo å bli høyreordfører, for dem er vi ikke så mange av da. Nei, og det andre er å bli ordfører på Frøya, men å være veldig allergisk mot fisk. Ja, stemmer. Jeg er fortsatt stolt av næringen. Da. Ja, men hvis du ikke hadde vært allergisk, så hadde du ikke hatt noen problemer med å spise oppdretts? Absolutt ikke. Nei. Når man skal til Hitra og til Frøya, så er det jo landfast i dag. Det har vært det i mange år nå. Det går først en tunnel under sjøen som gjør at du kommer opp på Hitra, og så kjører du over Hitra, og så går det en ny tunnel under sjøen som gjør at du da til slutt kommer opp på Frøya. Begge de tunnelene er det jo nå behov for å gjøre noe med. Ja. EU har vedtatt et tunneldirektiv, sier de, som gjør at de, begge tunnelene må rustes opp, og det har skapt en stor debatt. Fortell litt om hva det handler om. Nei, det er jo som du forteller, at de tunnelene vi har, de ble jo åpnet i 95 og i 2000. Og er undersjøiske tunneller. Og vi vet jo at undersjøiske tunneller med en stigningsgrad over 5%, begge tunnelene har jo 10% stigningsgrad, er veldig ulykkesutsatt. Og når tunnelene kom, så tror jeg man i litt sånn gledens rus bare tenkte at ok, ferjeleiene våre, de avhenger vi og bygger ned. Og så hvis tunnelene våre blir stengt, så har vi ikke noe omkjøringsmulighet. Vi har ikke noe alternativ. Da stenges lokalsamfunnene ned. Og så vet vi jo, altså det er jo den største frykten vår, at vi får en uplanlagt, langvarig stengning av tunnelene. Vi er veldig sårbare. Så vi vet jo at tunnelene må utbedres. Og så er jo spørsmålet, hvordan skal det gjennomføres? Og det er jo der vi har løftet diskusjonen i stor grad, og koblet på hva det er næringsliv og innbyggere og beredskap og det som er. For det er klart at det er ikke samfunnene, hverken på Hitra eller Frøya, som skal ta kostnaden av at fylkeskommunen som veieier gjennomfører en utbedring som vi ikke kan håndtere. Hverken på kort sikt eller på lang sikt.
Vi bor, altså det jo ikke noe markedsfordel i seg selv å være på Hitra og Frøya, rent bortsett fra at vi lever av havet, men utover det, så er det ikke det. Så vi er opptatt av at fylkeskommunen nå vurderer alle alternativer om hvordan dette kan gjennomføres. Om det nå er med ferjeforbindelse, eller med hurtigbåt, eller et nytt tunnelløp har også vært løftet opp. Ja, at alle alternativene kommer på bordet, men altså, man også vurderer de samfunnsøkonomiske konsekvensene av gjennomføringen. For vi skal være et vekstsamfunn også når utbedringen her er ferdig. Og da er det, sånn som jeg har forstått det, så er det altså rett og slett snakk om at dette er et opprustningsprosjekt som vil pågå i ganske mange år. Først skal man ta Frøya-tunnelen, og så skal man ta Hitra-tunnelen, og det betyr jo at hvis varer skal fra Frøya, så får man jo begge tunnelene som utfordring. Og så er det har vært snakk om at man da liksom skal slippe gjennom trafikk fire ganger i døgnet og sånn. Det høres jo veldig krevende ut hvis det skal være løsningen. Ja, og det har jo vært tydelig kommunisert fra dag 1 at det er ikke holdbart, det er ikke gjennomførbart, og det har fylkeskommunen vært veldig tydelig også på og sagt at det skjer dem også. Mm. Så det er jo ikke selve utbedringsarbeidet som er utfordringen her, men det er gjennomføringen av det. Mm. Og det er jo i så måte vi har spilt inn det med å se på et nytt tunnelløp også. Mm. Fordi at undersjøiske tunneller, og lange tunneller, de er jo basert på et selvbergingsprinsipp. Mm. Altså hvis det begynner å brenne, kommer du deg ut, og da må du komme deg ut på egen hand. Mm. Kommer ikke en brannvesen inn og henter deg. Mm. Og alle de utbedringstiltakene som skal gjennomføres nå for x antall 100 millioner, de gjør kun noe med akkurat konsekvensen av en brann. Mm. Altså det gjør det litt mer sannsynlig for at du kommer deg ut da med ungene dine på slep hvis brann oppstår. Men det gjør absolutt ingenting med at sannsynligheten for at en brann skulle oppstå. Mm. Og det handler jo om tungbilandelen i tunnelen, stigningsgraden, ja. Mm. Og det gjør utbedringsarbeidet ingenting med. Mm. Du var jo inne på det selv tidligere i intervjuet at, du er en av få ordførere fra Høyre i Store Trøndelag. Du har vært to kollegaer, dere tre stykker til sammen, av veldig mange, uten at jeg har tallet klart for meg nå. Det betyr jo at du er en liten, du er en kommende Høyre-stjerne. Hvor er det hun, Kristin, ser seg selv i det politiske landskapet om noen år da? Har du ambisjoner? Jeg har en filosofi at du aldri skal takke nei til en mulighet, og så får vi se hvor de mulighetene bringer deg inn. Ja. Det skjer bestandig noe spennende hvis du bestandig sier ja. Ja. Hva har du lyst til da? Nei, akkurat nå er jeg konsentrert om å være en god ordfører for Frøya-samfunnet. Mm. Og så får vi ta det derfra, tror jeg. Men hvis, jeg må bare presse deg litt grann på det her. Men jeg tenker jo det at hvis Sør-Trøndelag Høyre da, det er vel fortsatt sånn at valgdistriktene er i de gamle fylkene, sier at nå har vi en ledig plass på stortingslista til Frøya sin høyre ordfører. Synes du det virker spennende med en rikspolitisk karriere? Ja, absolutt. Og jeg tror at Kyst-Norge har behov for å ha tydelige stemmer inn i nasjonal politikk også. Altså jeg bruker jo å si at Frøya er jo liksom kroneksempelet på god høyrepolitikk. Her legger vi til rette for stabile rammevilkår for at næringslivet skal vekse. Vi er en ja-kommune. Det er ikke offentlige arbeidsplasser som redder distrikts-Norge. Det er et fremoverlent næringsliv som har skattevilkår, andre rammebetingelser som gjør at de har mulighet å beholde investerings- og vekstkrafter i distrikts-Norge. Mm. Men selv en ordfører må av og til ikke være ordfører, skal jeg si. Du er jo ordfører 24-7, men hva gjør Kristin da når hun virkelig skal si at nå har det vært en hard og lang uke, og nå er det behov for å slappe av litt og koble av litt, og virkelig bare være Kristin og fri? Hva er liksom, hva fyller du det som er igjen av fritid med? Ja, heldigvis da, når jeg svenger ned til Johan-rommet der jeg bor da, på Strømskage, så har jeg noen jeg bor rett med da, og noen tenåringsbarn som er veldig tydelige på at jeg er ikke noen ordfører når jeg kommer inn døra der i hvert fall, og det er jo veldig befriende. Ja.
Men jeg, hvis jeg skal skikkelig koble av, da tar jeg med meg hunden min, og så går jeg I haugen uten sti og kun med kart, og så går jeg der så langt jeg orsker. Ja. Et par mil. Ja. Ja. Svart, ja. Mm. Og så jeg faktisk veldig glad I hage, da. Ja. Det en dypt bevart hemmelighet. Ja. Det krevende vekstvilkår på Frøya. Ja, det det. Ja, men det utrolig kan få til. Hvordan har du da? Jeg har en Parson Russell Terrier, som heter Ailo. Ja, Kristin, tusen takk for at du tok deg tid til å komme og drikke kaffe med oss her på Kaffepraten på Trønder TV. Tusen takk for at jeg fikk komme. Det var veldig hyggelig at du tok turen utover til Frøya. Kaffepraten I samarbeid med Snåsavann, ren natur. Nea Radio, verdens beste trønderradio. Trøndelagkraft, vi gir hele Trøndelagkraft. Og Galleri Midtsel, en butikk fylt av det unike.